Ja, det kan han godeste Lasse Robertsen ha en sånn bokbad i vannet her. Nå kan jeg opptrymme større verkelighet. Ja, det var bare oppvarmelig, vet du. Ja, det går jeg. Ja da, det merkes. Jeg begynner å kjenne det nå, jeg har vært ute litt grann. Nå biter det litt i både her og der. Og det er så rart det en kan høres ut, så er det godt. Det er selvpining som er. Og her bygger vi karakter. Ja, det blir stadig mer populært å vinterbade for folk flest. Og det legges mer til rette overalt nå, synes jeg. Med flytansbastur og fasiliteter nær fjorder, elver og innsjøer. Det hadde vært moro å ha noe her i Ragnar da, på den plassen her. Ja, vi føler jo at det ville vært et skikkelig løft for Drangedal sentrum, om vi kunne få på plass noe sånt. Vi har tro på at det ville trekke folk hit. Sånn som det er nå, så reiser jo drangdølinger til Kragere for å ta badstue og vinterbadet, og det, sånn kan vi ikke ha det. Og tenk å få til et sånt helårsanlegg da, her på Toke Brygge, det har jo satset stort. Og tenk på enden her, de her mangler det noe. Det er sånn prikken over i'en. Det hadde vært veldig fint å ha en liten flytansbadstue med en liten badekulp. Det er blitt veldig sosialt og, ja,